Arne Korsmo var en visionär. Sammen med Grete var han forut for sin tid. Villa Damman og Villa Benjamin. Kan du ikke måle seg? Villa Stemmesjøs. Villa Stemmesjøs. Villa Stemmesjøs. Impulser fra avantgardisme gir rom for funksjonalitet. Impulser fra avantgardisme. Villa Stemmesjøs. Villa Stemmesjøs. Impulser fra avantgardisme gir rom for funksjonalitet. Impulser fra avantgardisme. Progressiv arkitekters gruppe. Oslo Norge. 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 Progressiv arkitekters gruppe. Oslo Norge.